Dette er Hammerfest våren 1945. Rundt i Europa lå ruiner etter mange byer større enn denne. Bare for Norge kostet krigen 13 milliarder kroner. To år etter freden var de ødelagte byene nordpå begynt å vokse opp på ny, men det var langt igjen før livet kunne bli normalt. Maskinene og utstyret som skulle gjøre oss levedyktige måtte vi kjøpe fra utlandet, og vår knappe valutabeholdning skrumpet stadig inn. Alt næringsliv måtte bygges opp og moderniseres for å komme i takt med tiden. Krigen satte blant annet fiskeflåten langt tilbake. En jevn investering og omlegning til større fartøyer gjorde at fiskeflåten i 1947 hadde like stor fangst som i de beste førkrigsårene. Fiske betalte 25% av vår import, men det var ikke nok. Vi måtte selge mer til utlandet. Fiskeflåten måtte utvides ytterligere. Trematerialer til nye fartøyer hadde vi her i landet, men maskiner, garn og andre ting måtte vi importere. Nesten en fjerde part av landet vårt er skog. Likevel måtte vi importere tømmer i de første etterkrigsårene. Skogsarbeidet var ikke effektivt, det mekaniske utstyret manglet. Skogsveiene måtte bygges ut, så lastebiler kunne føre tømmeret fortere fram til fabrikkene. Det krevde kapital. Krigen rammet norsk eksportindustri hardt. Utstyret var nedslitt, produksjonen var hverken så stor eller så billig som den kunne bli med moderne maskiner. Men de måtte også kjøpes ute. Midlene strakk ikke til, og nesten alle de gamle maskinene måtte arbeide videre. I 1947 hadde norsk industri enda ikke nådd førkrigsnivået, og vi måtte yte meget mer. Vi solgte produktene i første rekke til land som kunne levere de kapitalvarene vi selv trengte. De fleste nye skipene måtte bygges i utlandet. Før krigen hadde flåten dekket underskuddet på handelsbalansen. Da freden kom, var halve flåten senket. Det måtte bygges opp igjen, til stadig stigende priser, og det tar tid før disse store investeringene viser fortjeneste. De gamle skipene trengte kostbare reparasjoner på utenlandske verksteder, og nettoinntekten per tonn ble ikke så stor som før. Norge kan ikke brødfø seg selv, og industrien vår må få mesteparten av sine råvarer fra utlandet. Andre land hadde de samme problemene som vi. Alle trengte varer, produksjonen var lav, alle hadde betalingsvansker. Landene i Europa førte stort sett samme politikk. Kontrollen vokste etter hvert som valutabeholdningen minket. Det som kunne eksporteres ble solgt til den som kunne skaffe viktige varer i bytte. Det ble lite igjen til dem som trengte det mest. Vanskene nådde klimaks da tørken satte inn over Europa. Kornhøsten ville slå feil. Politiske interesser stengte tilførslene fra de gamle østeuropeiske kornkamre. Rasjonene ville synke, prisene gå opp. Tiden var inne for uroligheter. I ruinen Tyskland forlangte folk mat og arbeid. Krigen hadde knust industrien, landet hadde ingenting å betale med. Tyskland var blitt et tomrom i Europas handel. Norge led også under det, fordi Tyskland var vår viktigste handelsforbindelse før krigen. I England streiket havnearbeiderne, mens landet trengte hver mann for å rette på finansene. Krappe forsyninger stjeler arbeidslysten. Folk mente det ikke nyttet å henge i når familien ikke fikk sine rasjoner. Man mistet troen på framtiden.
parlamentet erklærte nødstilstand og sendte tropper for å losse de viktigste varene i havnene. Frankrike var situasjonen prekær. Tilstanden lokket til indre politisk oppgjør, og folk tok saken i sin egen hånd. Meningsforskjellen lot seg ikke jevne ut med ord, og striden trakk arbeiderne vekk fra fabrikkene og ut i gatene. Europa kjørte utfor bakke. Utviklingen måtte stanses, ellers ville konsekvensene melde seg over hele verden. Det innså sambandsstatenes utenriksminister George Marshall. Han foreslo at USA skulle støtte Europa med mat og råvarer, så gjenoppbyggingen kunne komme over i et bedre spor. Et utarmet Europa var en fare for demokratiet og for Amerikas velstand. På denne bakgrunn møttes den engelske, russiske og franske utenriksministeren i Paris. Men motsetningene var for store. Utenriksminister Molotov forlot møtet. Men han kunne ikke hindre at alle vesteuropeiske land ble invitert til å diskutere en felles gjenreising med amerikansk hjelp. 18 land møtte fram. De ville sette samarbeidet i høysete og prøve å få handelen i friere gjenger. De fant fram til en plan som ble lagt fram for landenes nasjonalforsamlinger. Alle fikk flertall for forslaget. Bare 11 av Norges 150 stortingsmenn stemte mot planen. Det amerikanske senatet bevilget 17 milliarder dollar og vedtok at nesten hver dollar skulle være en gave fra det amerikanske folk, uten at det skulle legges noe bånd på deltakerlandenes innenrikspolitikk eller utenrikspolitikk. De stillet bare én betingelse, samarbeid. Da president Truman hadde undertegnet beslutningen om det amerikanske hjelpeprogrammet, var det blitt amerikansk lov. Alt ble satt inn på å yte en hurtig og effektiv assistanse. Den alminnelige amerikanske kvinne og mann gjorde sitt beste for å dele fredens vansker med sine europeiske venner, som de også hadde delt krigens byrder med. De sendte ikke bare av sin overflod, men varer de selv trengte og hadde lite av. Norge fikk sin andel av alt dette. Råvarer og kapitalvarer av alle typer og størrelser strømmet fra det amerikanske kontinentet mot østkystens havnebyer for å skipes til Europa. Mat og arbeid er det beste grunnlag for fred og frihet. Det er en del av planen å utveksle kunnskaper og ideer. Derfor vil teknikere fra Europa hvert år bli invitert til å studere amerikansk produksjon, som er den mest effektive i verden. Det gjelder å lære av hverandres feil og muligheter til felles beste. Paris er sentrum for det europeiske samarbeidet. Her har Norge sin faste stab, som blir ledet av en minister. Hans oppgave er å holde regjeringen underrettet om de andre deltakerlandenes stilling og å legge fram våre synspunkter. Det som før var statshemmeligheter er nå blitt offentlig. Hvert land forsøker å konsentrere seg om næringer som ligger best til rette for dem.
Samarbeidet tar blant annet sikte på fullstendig frigjøring av handelen. Nye markeder har åpnet seg. Den britiske motorindustrien, for eksempel, har økt sin produksjon betydelig. Likevel er etterspørselen så stor at det tar år å få levert bestillingene. Fabrikkene må utvides. Belgia har fått maskiner til veibygging. Det er en av planens hovedoppgaver å forenkle reiselivet for å bedre det mellomfolkelige samkvem. Bensin- og oljeproduksjonen har en bred plass i programmet, og blant annet har Frankrike fått utstyr til å drive sine egne oljekilder. I Tyskland har nytt materiell satt fortgang i gruvedriften igjen. Produksjonen er steget, og landet har fått en ny sjanse til å bli en skapende del av det europeiske samfunnet. Kull er et meget viktig råstoff. Den kjemiske industrien bruker kull til å lage medisiner og fotografiske fremkallere. Kull er grunnstoff for bakelitt, sprengstoffer, maling og tusen andre ting. En av de viktigste er farger til tekstilindustrien. Danmark har fått nye maskiner til sin tekstilindustri, og nye kilometer med stoffer blir til. Disse symaskinene står i Oslo. De fleste av dem er kommet under Marshall-hjelpen. Den finner fram helt til damenes undertøy. Denne bedriften har gått inn for rasjonalisering. Forenkling av to operasjoner har ført til at produksjonen er økt med hele 30%. Rasjonalisering er ikke ensbetydende med store pengeutlegg. Planlegging av detaljene spiller en uhyre viktig rolle for utnyttelsen av vår produksjonsevne. Og nå må den nyttes fullt ut. For å lage en vare trengs tre ting: råvarer, realkapital og arbeid. Marshall-planen yter 5% av vår nasjonalinntekt i råvarer og realkapital. Dette får Norge som gave. Bedriftene må betale for varene, og disse pengene har hittil vært brukt til sanering av vårt pengevesen. Marshall-planen slutter i 1952. Da må vår arbeidsytelse være steget så vi kan betale alt vi trenger selv, for å skape en levedyktig økonomi og et sterkt forsvar. Hver eneste mann må øke sin innsats. Framtiden ligger i hendene på hver enkelt av oss.